Geir, dette hadde vi ikke 2-0, la under 2-0. Jo. Vi hadde en plan om å gå ut I andre gang og prøve å score så tidlig som mulig, og da visste vi at det kunne bli kamp igjen. Og vi kom ganske godt I gang, og vi fikk grepet på det, og vi sleit litt med å trenge gjennom. Men når vi først gjorde det og fikk den scoringen, så fikk vi masse energi. Så ikke noe umulig, og vi hadde trua på det I pausen. Så jeg har sjelden vært mer stolt av gutta enn dette her. Ja, siden det var... To forskjellige omganger? Ja, det blir litt sånn som mot Sogndal. Vi kommer ikke I gang før ute I andre omgang, og nå må vi sørge for at vi kommer til søndagen, og så setter vi I gang med en gang. Vi kan ikke holde på sånn som dette her, for det vondt for hjertet. Det var vondt, men det var godt også. Veldig godt. Gratulerer.